Norge som energinasjon har tjent dette landet på en fantastisk måte. Det merker vi på den velstanden alle innbyggerne opplever I dag. Vi har gjort veldig masse, men enda mer gjenstår, og ikke minst på fornybarsiden. Og med akkurat den erfaringen vi har fra olje og gass, fra maritim næring, fra kraftselskapene, fra energiverkene, så kommer vi til å hjelpe verden til å bli fornybar. Nettopp fordi at vi har kunnskapen, vi har kompetansen, og så har vi også utviklet vannkraft gjennom 100 år, som passer hand I hand med vindkraft.